som behandler deg som dronningen av England. Se for deg, fortsatt ikke et ord. Bare drømme meg. Jeg ser for meg at en ninja banker deg opp. Jeg ser for meg at du får elektrosjokk. Jeg ser for meg at hodet ditt er fullt av puff. Jeg ser for meg at du kjøres ned av en buss. Pokker, jeg ser for meg. Ok, jeg skjønner greia. Men dere var alle enige at vi ikke burde selge ut. Du vet, Gumball, reklamering er ikke nødvendigvis å selge ut. Det kan gjøres på en diskret og smakfull måte. Hva? Hvem snakker du til? Jeg tror det Darwin prøver å si er at reklamering trenger ikke føles presset eller falskt. Det kan gjøres på en ordentlig og naturlig måte. Bare fordi du tar imot betaling betyr ikke det at du er en bedriftskjøpt dykedokke uten støvlerett. Hva enn du prøver å si, så kommer det ikke til å funke. Hva med at vi gjør det i et annet land? Ingen vil finne ut av det. Nei. Kom igjen, folkens. Vi må opprettholde kredibiliteten vår. Det er alt vi har igjen. Vi har ikke noe igjen å tape. Vel, vi har mistet alt. Men hei, i det minste har vi holdt oss sanne til oss selv. Vi er fortsatt Watterson-familien. Hva er det som skjer? Jeg antar at det er som folk sier. Uten penger er du ingenting. Ja, bokstavlig talt. Hva er galt med munnen din? Jeg vet ikke. Hva er galt med ansiktet hans? Men hva skal vi gjøre? Faktisk så tror jeg det er verre enn det. Når man ikke har penger, faller hele verden din sammen. Ok, prinsippenes tid er over. Vi skal til Lykkeburger, og vi skal gjøre den reklamen. Kom igjen, vi kommer ikke til å rekke det i tide. Hvordan kommer vi oss inn, og hvordan sier jeg dette? La oss stoppe bussen. Rocky, vi må komme oss til senteret så vi kan selge ut og tjene masse cash. Ja visst, ikke noe problem. Før det er for sent. Fort, Gumball! Kom igjen, signer det! Vent, skal vi virkelig bli klisjéer av oss selv? Bare for å selge et par burgere? Er det ikke en annen måte å overleve i denne verden uten å selge ut? Ikke alt har en pris. Noe er mer verdifullt enn penger. Som verdighet, frihet og kjærlighet. Jeg beklager, Larry, men du kan ha alle pengene i verden, og du kunne fortsatt ikke hatt råd til Watersons. Dette er hva de betaler. Mor, jeg strøyk i matte. Men hvorfor? Far spiste leksene mine igjen. Men Anais sa det var en pai i den. Far, jeg mente pi som i matte. Du vet, 3,145, ikke sant? Ok, vet dere hva jeg tror vi trenger? Noen dager vil du ta det, lett å være fri, med noe deilig landmat til din familie. Len deg bak og smil en lang tid, ta en lykkelig burger, gjør det med stil. Endelig et sted jeg kan kalle hjem! Takk, Lykkeburger!